Så hvis vi prøver det ut på mobilen. Er det spasinvaden for meg? Så ser du at aliensene beveger seg ganske fint. Noen ganger så henger de fast på siden der. De er litt flattrykt på høyre siden. Kan ikke forlange alt av sånn mobilprogrammering. Du ser noen ganger så henger de seg igjen, men de blir hentet opp siden. Når du fyrer av, så er det jo veldig lett å drepe dem, fordi rakettene er veldig store. Og de har jo ingen mulighet til å forsvare seg. De skyter jo ikke selv. Dessuten så er det jo sånn at du kan fyre av så mange kuler du vil, så man bør vel kanskje endre litt på det også. I tillegg så er det jo sånn at i originale Alien-spillet så er jo romskipet nok mye mindre enn det her. Pluss at det kan gjemme seg bak noen sånne blokker som skal stå nederst i skjermen rett over romskipet. Så aliensene skal kunne fyre av små raketter selv for å forsvare seg. Men du skal kunne gjemme deg bak de blokkene. Sånn som spillet er nå, så er det veldig. Vi ser jo ikke hvor mye poeng vi får heller, så der er jo også noe å rette på. Så det er plenty igjen å gjøre på det spillet her, selv om det i hvert fall begynte å bli litt mer artig enn da vi hadde bare tre aliens. Ok.